Ta deg denne masken og det er faktisk drama-skolen dette. Hva satan, du svett så jævlig. Ja, jeg har blitt jogget litt, vet du. Jeg trenger å gjøre på det for å lete andre. Jeg vil jogge, ikke vei? Nei, faen, så jeg kan komme der da. Satan, faen. Hei, gutter! Hvordan går det? Greit, tipper jeg. Ja. Skal det noe i dag? Jeg skal jo på naturfagprøve. Vil dere være med? Ja, vi har ikke tenkt å ha den naturfagprøven, men... Ah, ja. Ja. Vi må gå den og... ok. Det er greit. Ja. Dere gutter, vi skal ikke leke hjemmeleken. Det var god, ok. Så, ja, ja. Siden du anbefalte det, så kan du tenge. Gå til steinen der og i handskene. Den er grei. Så teller du til... Hundre. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Å nei, de stakker fra meg. Er det på grunn av jeg kvister i håret? De skal ikke få lov til å springe for meg! Kom igjen! Høyre! Hva er det? Du må finne en plass hjemme, altså. Ja. Kom snart. Hei, kom inn her da. Ja, ok. Men den er smart, da. Jeg er forbedret, da. Ja, det har vi vært i. Hei, velkommen. Hallo. Hei. Bor du her? Ja, no shit. Jeg har aldri sett deg på skolen før. Hvor du kom på skolen? Skole? Går ikke på skole. Går ikke på skole? Har du... Hvilken gammel er du da? 14. Har du hjemme av skole da? Er det ferdig med en som lærer i Norge? Nei, de er ikke hjemme. De er vekke. Hvor er de? Ok. Du vet ikke hvor foreldrene dine er ikke, så lenge har du vært ikke. Altid. Har du helt en foreldre? Jeg vet ikke. Det... Ok, Vi må bare gå lenger inn, sånn at andre løgnet nesten ikke kommer i vinduet. Ja. Men ikke en venns for ditt, altså. Han du er ikke møte her. Det kan jeg love deg. Nei. Du må bare... Du skal bare si litt inn, da. Ja. Wow! Sykt fint hus, da. Jo, takk. Har du fått råd til alt dette selv? Nei. Skal du få pengene fra, da? Ikke heilig. Er det barnevann, eller? Har du fått arv i familien din, kanskje? Hvem skal passe på deg? Meg? Passer du på deg selv? Du har ingen andre her. Nei. Så du har ikke en tante eller farmor eller? Nei. Ingen familie i det hele tatt, altså? Nei. Så hvordan har du klart det hvis du ikke har gått på skole, og hvordan får du ta ikke mat, liksom? Jeg vil bare ned og sjekke noe. Hva ser du til som krank? Det er ikke så sykt smart, men ikke. Jo, det er ikke det gjør, men ikke. Sykt fint vær her oppe nå. Ja, nesten finere her enn nede. Sykt. Du har ikke lett av bilder av han der. Det er jo lengre. Det er jo det. Det er sikkert faren. Det står han forsvant 10 år siden. Ja. Det kan ikke være samme fyren. Nei, det er ikke det. Du hadde sagt... Ja, han sa jo han bor helt alene. Ja, men han hadde jo sagt han er far, så det er jo hele familien. Hvem faren dør? Ja, og hele familien dør, og søstre dør. Det står faktisk her. Se. Her er det. Familien? Nei, det er ikke han.
Helt sikkert, han ligner. Ja, hvis det hadde vært meg... Det var over 10 år siden. Hadde du virkelig lett å ha bilder av deg selv og familien ligge på arbeidssporet? Kanskje han leide til det? Kanskje han er syk i håret og tror det er et venner? Du har sett ikke mye skrekkfilmer, har ikke det? Så er det aldri nok skrekkfilm, vet du. Jeg vet kanskje det er en vampyr eller zombie eller noe som går rundt den kjelleren der. Nei, kan vi ikke se på seg denne og spørre henne? Jeg lover deg, han er kongste. Spørre henne om han er en vampyr. Ok, ok. Ja, det kommer ikke til å be noe. Hun bare håper det går å finne frem der, eller? Han er sikkert rett her. Wow! Ja. Han der. Wow, han legger Tora. Er det Tora? Nei, det var ikke Tora. Jeg kjenner han blod i hele fjeset. Du, se da. Æsj. Jeg tror bare kommer ut her. Nå kommer han rett. Spring. Ha ha ha.